Da er vi inne i bildet igjen, og da ønsker jeg velkommen til Kjell Erik Olsen, som skal være med oss og samtale om dette tema. Takk skal du ha. Ja, veldig mange ganger så tar vi jo et intervju, og den ene svarer hele tiden, men vi snakket om det før programmet her, at vi skulle prøve å legge det opp kanskje som en mer samtaleform. At vi kom inn hver for oss sånn som det passer. Men vi kan jo begynne med å stille deg noen spørsmål i starten kanskje, Kjell-Erik, hvis det er greit. Ja, ja. Ja. Vi har da tenkt å ta for oss den hellige ånds virke i endetidens menighet. Og da synes jeg det er veldig positivt å begynne med starten på menigheten. Og da må vi langt tilbake med et par tusen år tilbake. Da må vi tilbake til pinsefestens dag som står omtalt i andre kapitlet av Apostlenes gjerninger. Og det ligger jo i forlengelsen av det som Jesus sa i første kapitlet i Apostlenes gjerninger. I skal få kraft i det den hellige ånd kommer over eder, og I skal være mine vitner. I Jerusalem, i Judea, Samaria og like til jordens ender. For disiplene var veldig virkelystne. De ville ut og forkynne evangeliet. Men Jesus sa, bli i byen inntil I blir ikke et kraft. Da må det være veldig viktig med den hellige ånd. Ettersom de ikke kunne begynne å fungere som menighet før ånden falt, da må jo det være absolutt nødvendige for at også menigheten I endetiden skal kunne fungere riktig. Ja, og jeg tror også det at Jesus, som vandret omkring her godt og vel 3 år, når det gjaldt tjenesten han hadde, han var jo full av den hellige ånd. Og han ikke bare forkynte evangeliet, men han gjorde tegn og under. Og Jesus han sa at den ånd som beskjelte ham, skulle beskjele hver av de disiplene. For at de skulle kunne gå inn I den tjenesten som var tiltenkt dem, og som ble en forlengelse av Jesu tjeneste. Og var det viktig den gangen at disiplene hadde den hellige ånd, og var fylt av den hellige ånd, og fylt av Guds kraft, så har det vært viktig hele tiden etterpå, og det viktig I vår tid, for vi midt inne I avslutningstiden, I endetiden. Vi faktisk inne I den tiden som vi kan si avslutningen av den tiden som begynte på pinsefestens dag. Endetiden av endetiden, om vi skulle kunne uttrykke oss sånn. Ja, men når det gjelder akkurat dette med at de fikk den hellige ånd I begynnelsen, så kunne det vært interessant også nevnt det at det nesten alle forsamlinger, uansett hvor det så påberoper de seg den hellige ånd. Og I både trosbekjennelser og alt, så det troen på den hellige ånd og alt det. Men den hellige ånd, den slo jo ned på en måte, så det var både synlig og hørbart. Ja, og Jesus, han sier jo I avslutningen av sitt jordiske liv, disse tegn skal følge de som tror. Mm. Og da den hellige ånd kom, så ble alle de omlag 120 som var samlet på pinsefestens dag, fylt av den hellige ånd. Og det var synlig for de som var til stede, og som etter hvert kom på grunn av lyden, at ildtunger kom fra himmelen, delte seg, satte seg på hver enkelt en av dem. Og så begynte de å tale I tunger, alt ettersom ånden gav dem å tale. Men det de talte om, det var det samme, uansett hvilket språk ånden gav dem. Det var om Guds veldige og store gjerninger. Mm-hmm. Og den selvsamme dag, så ble virkningene av det som den hellige ånden gjorde, at mange fikk et stikk I hjertet. Og det stikket I hjertet, det førte til at de spurte, hva skal vi gjøre, brødre? Ja. Og Peter hadde svar på rede hånd, om en eder. Og enhver av eder lar seg døpe,
så skal de få den hellige ånds gave. Det var noe som fulgte den hellige ånd. De snakket ikke om den hellige ånd, men de opplevde fylden av den hellige ånd, og den kraft den hellige ånd kom med, og så kom virkningene av det allerede på pinsefestens dag, og i dagene og tiden etterpå. Men tror du at de samme virkningene, de samme tegna som fulgte når ånden falt på pinsedag, også følger videre i menighetens historie, også fram til endetida? Jeg tror at Guds vilje var at vi ikke skulle oppleve at Gud gjør forskjell på folk. Nei. Enten evangeliet ble forkynt i det daværende Israel, som var jo et okkupert område av romerne, enten da eller i århundrene som kom etter på andre steder i verden, så var det Guds vilje at mennesker skulle få et stikk i hjertet da de fikk høre ordets forkynnelse. Mm. Og de skulle få oppleve det samme svaret som Peter gav til dem som fikk et stikk i hjertet, omvend eder, og enhver av eder la seg døpe. Og så skal de få den hellige ånds gave. Og vi har jo opplevd vekkelser opp gjennom tiden, og selv om mange av disse vekkelsene ligger i tidens, hva skal vi kalle det, tåke, fordi det er ikke skrevet så mye om det, så vet vi i alle fall at vi i de siste par hundre årene har opplevd en rekke vekkelser. Og det er kanskje veldig godt for oss å kunne se tilbake på pinsevekkelsen, som jo var en herlig, underbar vekkelse, ja, sendt ifra himmelen med de tegn som fulgte med fordi den hellige ånd var virksom i vennene som opplevde frelsen og i menighetene som etter hvert ble dannet. Ja, vi ser i alle fall, jeg har vært i samtale med mennesker fra forskjellige samfunn, og jeg vet at noen påberoper seg å ha åndelige nådegaver uten å være det som vi sier døpt i den hellige ånd. Personlig så tror jeg vel at en dåp i den hellige ånd er utgangspunktet for å bli ikledt kraften også til å få bruke åndelige nådegaver. Og åndelige nådegaver var i bruk i den første menighet, men også er det også noen som sier at det forsvant med apostlene. Hvis det forsvant med apostlene, da må jeg ha sovet i timen. Ja. For jeg har opplevd mange møter i over 40 år der jeg har sett nådegaver i bruk. Mm. Jeg har sett ikke bare én, jeg har sett flere. Og det betyr jo at nådegavene fungerer i dag. Og det betyr igjen at Gud døper i ånden i dag. Og jeg er overbevist om at Gud, han taler aldri vilkårlig. Trengte de første kristne en sånn utrustning som den hellige ånd kom med, så trenger vi det. Og mellom oss og dem, så har alle trengt det opp gjennom tidene. Og jeg tror det at vi skal i dette stykket, som alltid ellers, ta Guds ord helt alvorlig. Og be Gud om å få oppleve dåp i den hellige ånd iblant Guds folk. Mm. Oppleve det hellige alvor som følger en dåp i den hellige ånd. Og at en menneske kjenner at jeg må være Gud lydig, og jeg må til dåpens vann for å legge vannet og begravelsen i vannet av det gamle mennesket mellom meg, mellom det gamle livet og det nye livet. Så jeg kan ikke se at vi skal forkynne en blassere åndsdåp eller et mer forflatet evangelium. Jeg tror at tiden er moden for å stå opp og forkynne de gamle sannhetene, og det betyr også sannheten om den hellige ånd. Ja, og jeg tror også at det vil skape det samme skille i dag som det gjorde egentlig på pinsefestens dag. Det ble et veldig skille mellom den menigheten som nå vokste fram og det religiøse systemet som var i Jerusalem. Det med den hellige ånd, det gjør en forskjell. Det gjør en endring. Nå hadde de selvfølgelig også nådens budskap å servere, da, som var noe annet enn loven.
Men det er jo den hellige ånd som drev fram alt dette her. Og det med at vi også kan få det i dag, jeg kom på et skriftsted, det står jo det, det er jo Paulus som sier, og han ber om at det ikke skal mangle oss på noen nådegave mens vi venter på vår Herre Jesus Kristus. Så da må det jo, det må jo fungere helt til avslutningen. Ja, og jeg synes det er så underbart når jeg leser om Peter på pinsefestens dag. Det var ikke så veldig lenge siden han hadde fornektet Jesus. Oi. Men når han blir døpt i ånd og i ild, så står han frem og sier, det er dette som står skrevet. Det er dette som står skrevet hos profeten Joel. Ja. Og så henter den hellige ånd gjennom Peter frem det som Joel nedskrev lenge før. Ja. Og dermed så ble fruktene av det den hellige ånd gjorde med en gang at Guds ord, det ble satt i sentrum. Ja. Det var ordet som var det viktigste. Og det førte med seg også en utrustning, ikke bare for Peter, nei, men for hver enkelt av de andre. Og spesielt nevnt står jo Johannes. Og de to opplevde jo guddommelige ting sammen, men da de fikk kraft og fikk en slik utrustning, så fikk vi også oppleve at de gikk inn i vanskelige tider. De fikk oppleve forfølgelse. De fikk oppleve å bli puttet i fengsel. Ja. De ble opplevd og stilt ansikt til ansikt med rådet. Ja. De måtte svare for seg. Ja. Og jeg tror det at det førte dem allerede fra dag 1 ut, altså ut fra et hvert religiøst system. Mm. Og de hele sitt liv så var den første menighet på utsiden av alt religiøst etablert. Og slik vil det alltid være. Og når vi leser i Hebreerbrevet, så står det om et folk som bor utenfor leiren. Mm. Et folk som ikke har sitt borgerskap i det jordiske og her i verden først og fremst, men som har et borgerskap i det himmelske. Og var det slik for de første at de ble forfulgt og fikk motgang og prøvelser og etterstrebelser, først og fremst ifra de religiøse, så er det slik i dag også. Ja, og det er vel kanskje derfor at menigheten fra begynnelsen av ble et adskilt folk. Fordi at den hellige ånd maner oss til å være tro mot Guds ord. Og hvis du er tro mot Guds ord, det ser vi i våre dager, vi lever i endens tid. Hvis du våger å stå for Guds ord, så får du motstand. Og vi ser jo at det hele styresettet i vårt eget land reiser seg imot Guds ord. Neglisjerer fullstendig hva Guds ord sier om forskjellige nødvendige ting egentlig innen oss som er frelst. De vasker ut alle grenser, men Guds ord er det det er allikevel. Og vi må forkynne det, selv om vi skulle møte motstand, forfølgelse, fengsel, uansett, så er det ånden som maner fram ordets betydning som vi må stå for. Jeg ser ingen annen vei. Nei. Jeg ser ingen annen vei enn å være lydig mot Guds ord. Og i det øyeblikket vi er det, så opplever vi jo at noen forlater oss, noen reiser seg mot oss, noen skriver mot oss, og nå kan vi jo bruke moderne medier for å forfølge oss. Og mens dette programmet nå lages, så vet vi det at vi nettopp i Norge har opplevd et kirkevalg. Ja. Og der har det norske folk, i den grad det er stemt, valgt å lovliggjøre homoseksualitet i forbindelse med inngåelse av partnerskap og vigsel av samkjønnede, som det så fint heter. Ja. Og for meg så er dette her et veldig tydelig tegn på at vi er kommet langt inn i avslutningen. Vi er kommet inn i vanskelige, forvirrende tider der religiøse lederskap står opp og forsvarer endog de verste synder og lovliggjør dem, forfiner dem, alminneliggjør dem, og sakte men sikkert vil dette gli inn i folkedypet og inn i mentaliteten hos både den ene og den andre. Og så blir det ikke så farlig lenger
Enda vi vet at Guds ord, den har veldig klar tale når det gjelder synden og nødvendigheten av å omvende seg ifra synden. Og midt i dette lever vi. Og vi skal velge om vi vil følge tidens allmenne religiøsitet, eller om vi vil stå opp for evangeliet, og den kraft og det lys som finnes i evangeliet, og følge Jesus, og leve vårt liv utenfor leiren. For jeg er ganske overbevist om at Guds ånd, han klarer å kalle mennesker til omvendelse i dag, sånn som han har gjort før. Og han klarer å lede mennesker som har omvendt seg og tatt imot Jesu Kristi frelse på veien videre i livet. Og det betyr også å utruste dem med den hellige ånds kraft, og utruste dem med det de ellers trenger for å tjene Jesus i den tjenesten som Herren gir den enkelte. Ja, vi vet jo at mye av det som skjer i både den religiøse verden og i folket for øvrig, det er at de reiser seg imot Guds ord. Men den som er fylt av Guds ånd og blitt døpt i den hellige ånd, skulle i alle fall være i stand til å forsvare Guds ord. Ja. Forsvare Guds ord. Og dette som du har nevnt med homofili og alt dette her, det sier Bibelen klart og tydelig at det er synd. Og det kan ikke tolkes på noen annen måte. Både fra Gamle Testamentet og fra Nye Testamentet finner du skriftsteder som bekrefter det. Og det Gud har sagt, det er sant. Og det mennesker sier imot det Gud har sagt, det er løgn. Så vi må stå for sannheten og forkynne det. Men før vi avslutter programmet, så tror jeg vi kan godt peke på noe i Johannes brev, for eksempel. Han skrev jo 3 brev. Og han pekte på en åndskamp i den siste tida. En spesiell åndskamp, og han snakket om antikristens ånd. Og vi kan vel si at den mer og mer tar overtaket. Ja, og vi opplever dette stadig sterkere egentlig. Nå vet jo jeg det at det er mange som har utnevnt både den ene og andre til antikrist opp gjennom tiden. Men de hadde antikristens ånd alle sammen. Det var det som var felles for dem. Mm. Men personen antikrist, han som skal på en måte samle alt av ondskap i seg, i menneskelig skikkelse, han er ikke stått frem på scenen enda. Men når vi ser tidsbildet i dag, ikke minst med utgangspunkt i Midtøsten og oppover i Europa, så får vi kraftige påminnelser om at den antikrist som alle de andre antikristene i forkant har vært et forbilde på, han er i ferd med å stige frem. Men jeg tror ikke vi skal undre oss over det. Vi vet at vi lever i avslutningen i endens tid, og hva det måtte innebære, det skal vi legge oss på hjertet. Men Gud, han sier jo sitt ord, hva Satan sa til det første mennesket, har Gud virkelig sagt. Og slik har det vært etterpå. Satan har hatt den samme argumentasjon hele veien. Har Gud virkelig sagt? I dag står norske biskoper frem og sier akkurat det samme. Mm. Gud har ikke sagt det han har sagt, sier de. Mm. Men hvis Gud mente noe annet enn det han hadde sagt, da hadde han naturligvis sagt det han hadde ment. Ja. Men det står i Guds ord at Satan argumenterer slik. Ja. Men Jesus han sa, alt som skulle skje, i hele denne tidsperioden fra han vandret her nede og til han skulle komme igjen. Så han sa hva som skulle skje før det skjedde og før det skjer. Men det er ganske sikkert at vi kommer til i disse dager til å oppleve en stadig sterkere åndskamp. Og det betyr at, blant annet at den enkelte av oss må velge kursen i livet. Skal vi bøye oss for Guds ord og følge Jesus Kristus, Guds sønn, eller skal vi ikke gjøre det? Det finnes en rekke menigheter, det finnes en rekke predikanter, det finnes mye forkynnelse som har sporet av. Og vi tvinges til å velge. Og det må jeg si når jeg får en anledning til å vitne for åpent kamera, at i dag er frelsens dag. Ja. I dag er Gud å finne. I dag er det gamle evangeliet å finne. Ja. I dag er åndens kraft å finne. Ja.
I dag åndens åpenbaring å finne. Mm. I dag åndens frukter å finne. Mm. Og i dag åndens gjerning å finne. Ja. Og Jesus Kristus, han i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Og det et veldig fint evangelium vi kan forkynne. Men det et gammelt evangelium. Ja. Men det gamle evangelium, det like nytt i dag. Ja, det det. Og det i grunn en veldig fin avslutning på programmet her i dag. Og vi var enige om før vi gikk til opptak her, at vi skulle vinkle denne samtalen positivt. Og det klart vi har kommet inn på en del negative ting her. Men det positive jo at Guds kraft virksom enda i dag. Og at Jesus Kristus, han i går og i dag den samme og forblir det til evig tid. Amen. Og da det bare å si takk for at du har vært med og sett på dette programmet. Og vi ønsker deg velkommen igjen i neste program, som skal handle om forkynnelsen i menigheten i endetiden.